WordArt en måte å få kule overskrifter eller utheving på teksten din. Du finner den ved å gå på skillekortet Sett inn, og så går du bort her det står WordArt. Her kan du enten klikke rett på WordArt eller trykke på pil nedover. Hvis du trykker på pil nedover, så får du en del sånn forhåndsforeslåtte utseender. Jeg velger bare en av disse foreløpig. Og så går jeg inn og så skriver jeg navnet mitt. Dette er fortsatt redigerbar tekst, så jeg kan gå inn her på hjem for eksempel, og så gjøre om størrelsen større, hvis jeg måtte ønske det. Merk at vi har fått et skillekort her oppe som er blått, som heter figurformat. Her kan vi gjøre en god del forandringer hvis vi måtte ønske det. For eksempel så kan jeg gå inn her, her kan jeg gjøre om da valget av utseende. Så har vi masse muligheter, for eksempel på å bytte farger på teksten, som heter tekstfyll. Så hvis jeg går over dette området her, så ser vi at jeg kan bytte farger. Og jeg kan velge alle verdens farger hvis jeg vil. Og jeg har muligheter for å ta graderinger av teksten med å velge forskjellige typer farger. Vi kan også gå inn og ta tekstkontur, det vil si strek rundt på godt norsk, at vi velger en farge som går rundt teksten. Her kan vi også gå inn og velge tykkelse på den teksten for eksempel, og flere muligheter. Så har vi noe som heter teksteffekter. Hvis vi går på teksteffekter, så har vi masse. Her har vi for eksempel skyggelegging, at vi kan legge inn skygger på teksten vår. Vi har gjenspeiling, da tenker vi at det har et speil som vi kan speile teksten i. Vi har noe som heter gløb, da gløder teksten mot oss. Vi har skråkant, da kan vi vri litt på teksten i forhold til å få vi får liksom uthevinger av selve teksten, da. En skråkant i ytterkant av teksten. Hvis vi går inn på 3D-rotasjon, så kan vi se at vi kan rotere teksten på mange forskjellige typer måter ved å måtte bøye teksten litt. Går vi på transformer, så ser vi her at vi kan lage buer, og vi har mange forskjellige muligheter av hvordan teksten skal presenteres for den som eventuelt skal se på teksten. Når vi finner det valget vi ønsker oss, så trykker vi på den knappen. Vi har også andre muligheter her, der vi kan få for eksempel streker rundt, utheving av farger og så videre. Her er det mange muligheter i det vi har i forhold til å velge ut den WordArten som vi vil presentere i vårt Word-dokument.